Og juryen har bestått av Kari Bremnes, Randi Hansen, Bjarne Aasrud, Erling Gustafsen og Arild Nyquist. Gitarkameratene. Gitarkameratene er jo... Det var min tur denne gangen, ja. Har vi lyd her, da? Har vi lyd her? Ikke lyd her heller? Da skal vi få musikk fra Bergen. Ja, men vi har lyd hjemme i stuene. Det var fint. Gitarkameratene har jo all... Gitarkameratene har alltid hatt kluss med mikrofonene i NRK. Nei, vi har alltid vært et liveband, og vi synes det morsomt at vi nå lykkes også da i platestudio. Der hadde vi veldig god hjelp, og vil gjerne takke Paolo Venacci, og ikke minst Bjørn Kjellemyr, og ikke minst vår produsent, Jonny Sanneussen. Tusen takk! Thank you!